Ok, Jesper, gjett hva jeg ser på nå. Åh, nå vet dere. Fyrtårnet. Hvorfor må jeg alltid velge så lette ting? Åh, min tur. Tindra, gjett hva jeg ser på nå. Lett, det er jo huset mitt. Min tur. Gjett hva jeg ser på nå. Månen. Feil. Hei, det er slutt å bytte underveis. Det gjorde jeg vel ikke. Det gjorde du så. Hit med dem. Jeg ser på pappas legget garn. Hit med den. Vent litt. Fyrtårnet. Det slukna. Det er jo krise. Pappa kommer ut og får om sikkert en halvtime. Pappa! Det er jo farlig. Han kommer med en båt. Vi må fyre opp igjen i fyrtårnet. Kom! Jesper, hva du driver med? Du kan ikke bare stå der. Det kommer faktisk en båt her ute. Om vi ikke fyrer opp igjen, går det garantert på grunn. Se selv. Åh. Alene. Tindra! Jesper! Hva er det så gale? Pappa må ha glemt å fylle på. Finnes det mer olje? Den er så tung, jeg greier ikke det. Kom igjen!
trenger hjelp. Oss går I land! Just ordna seg. Men ikke bare sånn da. Brønn jo under kontroll. Jeg kan ikke lyge for pappa. Men det jo også en feil alt sammen. Jeg driter I det. Det var jo også tente på. Du galen? Hysj! Og så må jeg fortelle hva som skjedde. Jeg vet ikke. Tenk om de putter oss I fengsel. Jeg kan si at det bare var meg. Tindra. Tindra! Hei! Tenk dere hjelp! Hjelp deg. Her. Tindra! Der han! Sikker på at du ikke vil bli med? Pappa! Pappa, jeg lei for det, men... Det var jeg som tente på fyret. Fyret slukna jo, og når jeg så båten på sjøen, ble jeg så redd. Jeg måtte jo opp I fyret og tenne på igjen. Men så sølte jeg olje opp. Det var et uheld. Så begynte det å brenne. Tindra. Du trenger ikke være lei deg for det du gjorde. Uten deg så hadde vi gått på grunn. Og skip og den dyrbare lasten vår hadde kommet til å blitt ødelagt. Og så klarte vi å slukke branden. Så skal vi klare å bygge opp igjen fyrtårnet. Men... Jeg trodde jeg skulle bli sendt I fengsel eller noe. Pappa, unnskyld. Tindra mi, hva skulle jeg gjort uten deg?